deg på vei. Jeg kjenner 5G, kreft. Du ikke kjenner 5G. Han kommer vel. Pappa, snu, vi kan ikke snu. Jeg kan ikke snu, jeg bare gønner. Var det fett, eller? Jeg kjente det, altså. Skal vi spille videre? Ja. Jo da, 5G-kreftene er der ute. Og nå bygger vi Norges råeste gamingnett. Hilsen Telia, Norges største utfordrer.